Oppgave 6.3f, så har vi en litt mer sånn sammensatt oppgave, hvor vi modellerer litt. Så anta nå at vi har en kino som rommer totalt 2058 seter. Anta videre at den øverste rada har 138 seter. Og anta videre at hver rad reduseres med nøyaktig 4 seter. 2 på venstre side og 2 på høyre side. Sant? Sånn at vi kan tenke oss at vi har øverste rad. Sånn. Og det er 138 av dem. Okay. Neste rad, så forsvinner 2 på siden der, og så forsvinner 2 på siden der. Vi er der da. Sånn. Så vi har 4 færre seter på raden under, og det blir da 134. Og sånn fortsetter det. Sånn her. Så spør vi oss selv, hvor mange rader har vi? Og det antall rader kaller vi for da store N. Så vi kan tenke oss at utgangspunktet her er den øverste rada. Så oppgave F. Tenk at A1 er lik 138. Så det er da startpunktet. Så fortsetter vi nedover her. Så da har vi A i NT er da lik, N pluss 1 er da lik raden over minus 4 rader, altså minus 4. Så differansen her, det er lik 4. Okay. Og så skal vi da ta summen av n-rader, så vi vet at det vi skal regne ut her er s av store n, som er da lik summen av lille n, lik 1, til store n, av a i nt. Okay. Men siden den her nå er aritmetisk, den er synkende, så den synker jo nedover, ikke sant? Det blir smalere og smalere her. Så vet vi, så kjenner vi det a i nt-leddet. Det er samme som n lik 1 til store n. Så kan vi da sette inn for a i nt-leddet, og det husker vi at først så tar vi utgangspunktet vårt, a1, og så trekker vi fra differansen d, altså 4, n minus 1 ganger. Sånn. Nå er det jo sånn da at summen av en aritmetisk rekke, det har vi en fast formel for. Den kan vi skrive ganske kjapt, er sånn som det her. Det er da store N, A1. Nå blir det da, det står egentlig pluss her, men det blir jo minus, siden 4 er minus, så det blir minus 4 stor N minus 1 deler på 2, sånn her. Så dette er da den n-te summen av en aritmetisk rekke. Det står da i kompendiumet, hvis man lurer på det. Og det vi vet er at det totale antall seter her, det er 2058. Og husk at den ukjente n her, det er faktisk radene, ikke sant? Så det er to forskjellige ting her. Og det vi vet er at den summen her, den må være lik 2058. Ok, så der har vi det, en ligning som vi kan løse. Så hvis vi skriver ut den ligningen her, så får vi n og
A1 har vi gitt, det var 138, så vi får 138n minus 4n i A-en minus, minus blir pluss 4n. Så vi deler på 2, så får vi da lik 2058. Her ser vi at 2n kan vi stryke mot 2n i annen pluss, 2, pluss 4n, så blir da, ja, det da, sånn som vi skrev det nå, så skal det faktisk stå minus der da. Sånn blir det da. For det minus, minus blir pluss der da. Så jeg har ikke fjernet brøkken enda. Men nå kan vi fjerne den. Da får vi 138n minus 2n i annen. Nå blir det pluss 2n er lik 2058. Sett den over, så får vi minus 2n i annen pluss 140n minus 2058 er lik 0. Vi kan dele på minus 2 her, slik at vi får kun n i annen her. Da får vi minus 70n her. Dele på 2, så blir det 1029. Her har vi da en annen grads ligning, så her kan vi bruke ABC-formel. Så her kan vi da bruke ABC. Men hvis man gjør det, så finner man at n, for dette her var da egentlig oppgitt i oppgaven, så da oppgir det bare at n er lik da 21. Så da har du altså, når du løser den ligningen der, så finner du da n er lik 21 rader. Du får også et annet tall, nemlig n er lik 49, men det tallet gir et negativt antall rader, så det skal vi ikke bruke. Så vi bruker da den, vi bruker da den n som gir et positivt antall rader. Så sånn regner man ut oppgave F. Man må kjenne til, så hele hensikten med denne oppgaven her er å lære å bruke formelen for en aritmetisk rekke, det er den biten her. Dette her er en formel for aritmetisk rekke, og den er oppgitt i pensumet som en formel. Så her må man kunne slå opp for å bruke formelen for en aritmetisk rekke.